構スミキさんは言われる方ですまあメイクとか印象とかどれくらい時間かかりますか。あーメイクあんたの大事なんです。2時間今日だったら1時間ぐらいですね。あ、1時間så i dag så brukte de en time, men vanligvis bruker de 2-3 timer. Hvor lang tid bruker dere på... 10 minutter! Halvtime. Halvtime? 20 minutter. Kan vi gi oss noen sminketips, eller hårtips? Make no. こうやった方がいいです。こっちが聞きたいよ。はんびへんでそれで、これなんでいろいろメイクさんがちょっとよ。で、ハーシュメイクのメイクアップアーティストがフィクスでフォルダンス。いや、OK、そうごめん。フレーズプルフォル？いや。Hvorfor dro du til Norge? なんでノルウェーに来ましたって。なんでノルウェーって感じ。なんでノルウェー住みたいからそうなの。住みたい、俺住みたい。国境とか言葉の違いがなかった。住みたい住みたいって。うん、ハンセンあんまりボーイノルゲーだからさ。やべ、リベコムハンセン行きましてやだろ、ボーイ。Han vil også finne noen å gifte seg med, sier han andre. Han har sikkert mange frivillige til å enten bo hos eller gifte seg med han her, altså. この中で、結婚してあげる人全員全員ハレム、ハレム、すげえ全員全員と思います。全員、行くださいやーな、バーシネギ行くださいっす。アニメ見ますか。見ます。何が一番好きですか。一番好きなの。一番好きなの化け物語。絶対伝わらないわかんないかも。伝わると思います。マジか。De ser på meg, og de synes bakkemonogatari er best. これ?何かノルウェー語を覚えたって。ハルグッデグダグダあと、乾杯なんだっけ。スコーン。そうそう、スコーン。スコーン。でも、レオンラッポー飲み終わると溶けパルピンチゴリ。今、今、今、今プレスポルポン。Du är en bakerska. Då kikon ser du när du kommer att kalla dig Dariga. Vad tänker du? Då ska jag. Ja, Kimi ni kikar du? Ja, vad är det? Då är det sexapiler och sådär. Sexapiler. Sexapiler. Ja, den personen som har mest sexappeal. Hva gjør du? Hva gjør du? Hva gjør du? Nøy det, nøy det. Nøy det. Hva gjør du? Hva gjør du? じゃあもうじゃあなんか変なこと言えない。他のブランドをノルウェー進めたいんですか。ノルウェー進めたい。ノルウェーに。ノルウェー人、まあ、結婚するなら、何ですか。タイプ。じゃあ、今日から一人ずつ。ボンキュッポン。
Karina. För det smittade så betyder det en kvinna med fina former i så fall. En som kan lage god mat. En person som kommer til å være pen til hun dør. Han var også en som kan lage god mat. Og siste er en dame som vil alltid elske ham. Hva er favorittmaten deres? Hva er favorittmaten deres? スカンジナビアのご飯でってことですか？もう一番好きな基本そばが好きですね。あれけそばのぶ卵料理マツメモベレエギラーメンラーメン使うせはい先アンディポリシーノってどうやって思いついた？そしてどういう意味ですか？これも長いです。長いんですけど、最初にそのバンドを作ろうって言った時に、やっぱり他のビジュアル系とかにいないバンドを作りたかったから、その強い濁音っていうんですか、ガーギークのバンドさんが多いじゃないですか。一番弱そうな変な名前だったらパーティーペペポだったんです。それでポリシーノで一つブランドにしよう、ブランド名。Når de lagde bandet, så valgte de for at mange band bruker har navnet veldig sterke lyder i seg ifølge japansk språk da. Så de valgte heller et navn som man bruker litt svakere lyder. Fordi vanligvis er det veldig mye i Visual K-band, så er det mye som begynner på ga, gi, gu, ge, gå. De valgte heller da et land som begynner med pa, pi, pu, pe, po, som er ganske svake lyder. Fordi det er litt ukulere og litt mer unormalt enn det det pleier å være. Ellers. Ja. Hvis en person som brenner pasta, sånn som meg, vil den fortsatt ha